det, og velkommen til kommentatorkåret. Yeah. Og hvordan er humøret, Bjørn Ole? Ikke dansk. Jeg er ikke humør for dansk. Hei, velkommen tilbake til studio, alle kjære lyttere. Det er litt kjøv stemning her nå. Hva som skjer? Det var egentlig ikke det. Helt til du begynte med dansk intro. Nei. Eller er det tirsdag? Eller Madsen onsdag? Satt nettopp bort og grein. Det er alltid litt varierende stemning. Før vi kommer i studio, er vi på topp, eller er vi helt bange i bøtta? Spiller ingen rolle, for vi er entertainere, så vi klarer å omstille oss på startstreken. Ja, og det er... Det må være en av de hovedutfordringene som entertainer. Det at du kommer på jobb, det er en grå entertainer, dag. Entertainer, er ikke det... Ja, men det er for den historien! Er ikke det veldig 90-tall? Nei, i Danmark kan vi si entertainer. Okay. Du er entertainer, og du kommer på jobb, og du har en møkka dag. Yep. Tenk Herman Flesvik. Tenk. Han skal spille inn, og han og Mikkel skal spille inn så sjukt. Det er bare sånn, energinivået skal bare gå gjennom taket og inn i førstegangstjenesten, og bare eksplodere. Og så er det bare en revva dag. Hva gjør du da? For Herman og Mikkel? Ja. Har de revva dag da? Ja, jeg regner med det. Det er jo ikke hver dag sola skiner. Men jeg tror spesielt Herman er veldig flink til å omstille seg. Han har ADHD, så er det helt fint. Ja, ADHD, det hjelper. Så du mener at ADHD-folk, de bare, bare omstiller humøret sånn som de vil? Det er ingen som bryter. Det er sånn, du har sånn smilfjes på ene side. Jeg tror du er veldig på tynn is med det. Hvem, meg? Ja. Nei, det blir interessant da. Altså, har ikke du også følt på det? Jeg vet du har følt på det. Følt på hva? Du kommer i studio en litt sånn røft dag. Ja da. Så skal du levere kultur. Men jeg også kom til studio og vært litt ganske på, og så kommer det en sånn dansk intro. Ja. Fan helvede. Fan i helvede. Thomas, har du noe jasse... Jasse oppstemninger med? Jasse oppstemninger med. Høy. Jo, vi skal på kino etterpå, Mats. Ja, det skal vi. En helt ny film. Har du sett Bjørn Ole? Å, ja. Ja, var den bra? Ja. Ikke spoil. Nei. Vi skal faktisk på double. Det er noen som kommer til å dø. Det kan jeg bare si. Men da er spørsmålet, er det Fantorangen? Nå. Fordi jeg har blitt spoilet at han er med i filmen. Ja. Og jeg tenker det kan gå begge veier. Ja. Det var noen greier jeg snakket om på Peter Morgan. Ja, han er i Men, han er i Fantorangen. James Bond er i Fantorangen. Daniel Craig, new sånn der jeg trodde det var kønn. Co-star at Fantorangen. Jeg trodde det var kønn. Jeg har vært sett han. Det er ikke kønn. Ok, what the fuck? Men jeg bare håper han ikke får replikker. Enten så skal jeg springe gjennom NRK-bygget eller noe sånt, gamle NRK. Ja, det er sant hvis jeg får det deg, ja. Ja, ok. Yeah, I got news for you, men jeg kan ikke spoile. Fordi... Dette blir så kult å høre etter vi har sett filmen. Ja, det er i Norge. Og så ser jeg filmen der på hytte, og så kan det være sånn gammel TV som står på, og så er det Fantorangen som spiller i bakgrunnen når han springer under hytter og er på jakt etter en eller annen terrorist. Eller... Så springer jeg ned i rekvisittlager på NRK. Kan jeg få se, og der henger liksom kan jeg bare få slengt inn det at han er faktisk Labetus. Ganske han er inne på et eller annet, jeg skal ikke si hva. Ja, ok. Er det han som men vi kan ikke, altså jeg får ikke lov til å spoile noe, dere har ikke sett han, det her blir bedre. Jeg tenkte jo yes, nå blir det kjekt å reise på kino. Det var veldig kjekt, jeg så han i Bergen, en sånn luksussal. Ja. Og det, jeg tenkte jo, ok, førhuset, det er blitt ganske bra storsalen der. Ja. Nylig oppgradert prosjektor. Jeg skal si at setene der er jo litt sånn, meh, ja, det er jævlig trangt. Ja, ja. Og så det er sånn mongo-posisjon. Vi sier ikke mongo, Matt. Vi sier ikke det. Var ikke det lov å si ADHD, så sier ikke vi mongo heller. Ikke lov å si ADHD. Ok. Får vi se heller. Kom med bra, si annen beskriving, Matt. Ja, eller ikke, er det hele vokabularet? Det var en rar løsning på kinosetene. Er det sånn du karakteriserer mongo-folk? Ja. Det er så rart med kinosetene, for det er opp ned, faktisk. Ja, ok. Det er veldig rart for en kinosal. Ja, dette her blir krenkekoret. Men greia er at... Pass på, addiktivene. Nå har altså disse her kompisene mine... Da jeg har bestilt kino i Lisjesalen. Og der er det jo... Det er ikke noe kino. Nei, det er jo... Altså, det er bonnebøtta. Det er faktisk...
Altså, her er det nylig oppgradert kino i storsalen, og vi skal liksom kose oss. Kunne like godt sett den på telefonen. Jeg kunne like godt sett den hjemme da. Ja, for da får du ligge. Jeg har en lishy-sal der også. Ja. Og storsal. Ja. Så, nei, det var litt skuff da, men vi får noe bare, det får noe bare gå. Det er bare 2 timer og 40 minutter. Ja. Ikke tenk på det. Ikke tenk på det. Og liten kjølketek, Mats, du var med og valgte tidspunkter du også. Altså, av og til så er det sånn, du må bare stole på folk, sant? Og det, jeg prøver å bli flinkere på det, for det er sånn, du må slippe la andre... Slippe litt løst, la folk prøve. Slippe det litt løst, du må la andre ta litt avgjørsle. Ja. Og så må det liksom bare gå sånn som det går. Ja. Sant? Mm. Og men, nå må du leve med konsekvensene. Men så må, ja, så må han jo bare ta konsekvensene av det. Ja, da. Mm. Men det er viktig å ta lærdom. Ja da, men neste gang så kan jeg kanskje ringe litt for veien og si hei, ja nei, hva sal skal vi sitte i? Eller ja, eller, jeg skal ta det med. Eller sjekke det bildet som ble lagt ut der det står hva salen det er som er opplistet der. Det er ingen sånn kritikk her, for å si det sånn. Nei. Ute og går. Thomas, han er glad i små saler. Ja da, han er ja, i hvert fall nå i koronatiden. Ja. Ja, nei, det blir men, jo det blir kjekt lær. Så jeg skal ikke være helt pessimist. Apropos små saler og korona. Nå blir jo, dette blir jo deres første sånn der dere sitter tett, tett, tett. Tett, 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 tett. Jeg, nei, jeg har vært på swingersklubben mange ganger i korona. Ja, men det er ikke så mange folk, er det det? Det kommer helt an på kohortene. Ja. Ja, ok. Vil du snakke mer om det? Eller? Nei, men jeg er ikke ferdig med James Bond. Ja, okay. Det er et annet dilemma som oppgår. Ok. Hvem blir neste? Ja, er det et dilemma? Blir det James, eller blir det Janne Bond? Janne Bond. Den var original. Janne Bond, da er det en norsk dame da, i 40 år. Tenk! Ja, jeg skulle si at jeg sier tenkt sett. Hæ? Hæ? Kanskje Fantorange var et frampeik på at det blir Janne? Ja. Janne fra Savanger. Jeg ser før meg litt sånn Pernille Sørensen. Ja. Det er det første som jeg ser liksom sånn. Og så skal hun liksom prøve å være... Hun tror ikke noe passer til det. Ja, kanskje. Skal vi sende inn et forslag? Jo. Men jeg tenker dere at det er på tide at det skjer? Eller er det litt sånn, faen, det må være en mann? Er det lov å være... Ærlig? Ærlig? Ja. Så må 007 være en mann. Ja, jeg tenker også mann. Fordi det er en karakter i en bok. Og det liksom. Vi er jo guttklubben grei, så ja, ja det må være en mann. Men jeg har ikke så... det kan, det, men er ikke den greia at jeg må være fra Storbritannia også? Jo, det er vel hele poenget. Ja, men liksom... Men hallo! Jeg skjønner i filmen. At James Bond er fra Storbritannia. Ja. Kan det være en... Ja, sånn, ja, at skuespillerne er fra Amerika, for eksempel. Fra Amerika. Mm. Amerika. Ja, jeg vet ikke hva dere kaller. Men må tilegne seg brittisk aksent. United States of United. Men vi kan jo alltid lage en sånn spin-off med en sånn der kvinnelig 006.9 eller noe sånt. Ja, men lagde ikke sånne Ghostbusters. Hadde ikke det en kvinnelig Ghostbusters? det vet jeg ikke. Og så er det... faen, hva heter den der, disse der Oceans-filmerne? Oceans 11, 12, 13. Der er også en kvinne versjon. Ja, det stemmer. Det, ja. Det er rett. Det, det kom til en del sånn spin-off. Men nå er det litt sånn... Jeg har jo ikke sett den kvinnelige versjonen nei, ikke, av Oceans. Nei, nei. Og det kan være, fordi det er... Kvinne? En kvinnelig film. Ja. Det er liksom å se på kvinnefotball. Ja, det blir på en måte litt det. Nå er vi i gutta-klubben. Nå er vi i gutta-klubben her. Men, ja, men det er litt sånn... Altså, ja, men Oceans, da, det skal være en sånn røff film. Sant? Kanskje det er kvinner der røffe? Nei, det er ikke du beskriver som mongo. Dette der... ja. Herman Flesvig kødder med dette der hele tiden. Skal ikke jeg få lov å kødde med dette? Med mongolide? Ja. Ja. Han, hva heter han? Han. Mikkel? Ja. Nei, det er han... Nå står det til. Det er jo han... Det dripper seg. Er det Roa du tenker på? Ja, ja, det er han jeg tenker på. Har jeg håpet meg på? Ja, det er han jeg tenker på. Fordi han er... rar. Han er ikke sånn som jeg og deg. Nei, på ingen måte. Og jeg mener at hvis men meg, han får lov å tulle med det, så er han litt mer bjørnlig. Ja. Så må jeg få lov å tulle med det.
Kan du spille Roar som karakter? Ikke men hvorfor har vi ingen databrus i dag? Nå fikk du litt den stemmen også. Databrus stemmen. Fikk jeg? Ja, jeg følte nei, det. Jeg følte han sa det. Ok. Databrus. Ja, nei, hvorfor er det... hvorfor ikke vi har databrus? Produsenten reagerte litt på det. Vi pleier å ha databrus. Nei, men vi blir ikke helt oss selv lenger da. Er du fremdeles på det stadiet at du har latt andre få ta ansvar for ting og ikke ta selvkritikk? Ja. Ja. Ja, ok. Så vi må ha serveringsfolk her da. Men nå er det... Vi må ha ansatt en kvinnelig au pair. Nå, Thomas, nå heller du stilt. Ok, men vi må bare roe oss litt inn igjen. Nå, hva var konklusjonen med 007? no time to die. No time to die. Ja. Ja. Ok. Nei, så vi må få litt fart der, for det tar ikke vi tid til. Ikke vi tid etter det. Vent litt. Her går det. Ja, skulle du konkludere noe? Kan jeg eller Benna? Vi sa no time to die. That's the conclusion. That's the conclusion. Konklusjonen er vel at vi ønsker en mannlig hovedrolle i James Bond. Og det var det vi drøfte en gang. Mm. Om det er lov å be. Om det er lov å spørre. Å be. Men ja. Sånn er det i bransjen, dere. Kommentatorkore. Høyanger er jo verdens navle. Not. Så derfor, er du fra Høyanger, så starter du businessen din i Førde. Ja, fordi når det er klart når du er fra distriktet, så må du inn til byen. Ja, er ikke Førde litt distriktet? Jeg må ikke være noe med på spørsmålet. Ja, jeg skal ikke krullere. Da må du inn til byen. Da må du inn til byen. Og da går du ut i lokalavisa, ja. Og så sier du, nå kommer 200 sparksykler til byen. Ja. Det blir bra. Ja, det blir bra. Stor optimisme. Og dette her har vært et hett tema i byen, i Bergen, Oslo. Da hører du bare i bakgrunnen. Gunnar, Gunnar, elsparske syklerne kommer! Jo, men det er litt... Det er jævla fett da, liksom en gutte fra Høyanger, altså liksom sånn armene i kors i firma. Ja, det er litt liksom, en ungdomsbedrift. Sånn, det er sånn, ja, ungdomsbedrift, det er sånn... Okay. Jeg tror det er såpass gammel at det er studentbedrift. Jo da, men lat oss tegne noe. Lat oss tegne... Et bilde. Et bilete, en skildring. Mm. Så er det på sånn fylkesmesse på Nordfjord? Ja. Ja. Så står det økonomiansvarlig på en ene. Ja. Daglig. For deg. Nå får jeg så flashbacks, fy faen. Økonomiansvarlig, hva er det? Ja. Du har fått åpnet en konto i sparebanken. Ja, ja. Og du kan logge inn på den selv. Ja. Jeg husker i vår ungdomsbedrift, så hadde vi bedriftskonto hos Komplett. Åh, det gjorde dere bare på faen, det trengte dere ikke egentlig. Nei, vi hadde ikke behov for det. Det er bare det var, drømmen da. Bestilte du noe der? Nei, jeg tror vel ikke jeg gjorde viktigste det. Viktigste er å ha konto. Ja, det er viktig å ha konto. Men poenget... Poenget var! Det kommer jo noe... Det skal. Ja. Det skal vel komme. Til våren. Det skal. Et plan. Fordi de trenger ikke å spørre om lov egentlig, så det kommer. Nei. Men de snakker med kommunen, sier de, og så skal de samarbeide litt. Kommentarfeltet. Jeg sliter litt med å si kommentatorkor. Kommentatorfeltet. Ja. Men det er jo en del av kommentatorkoret, så det... Ja da, det er en viktig del av... Ja, det lager i hvert fall engasjement i koret. Og i kommentarfeltet så har i alle fall alle andre målgrupper hevet seg på og kommentert hva de syns. Ja. Litt, det er jo Vigdis 40 år. Vigdis har skrevet at det blir ikke noe aktuelt med noe førdetur hvis ditt da skjer. Ja, det er tryggest å holde seg hjemme. Ja. Jo, men det er litt sånn, noe jeg er spent på, fordi hva mener dere om det her? Altså... Kommer du til å bruke den sparksykkelen? Ja, altså, jeg kan si litt om min hverdag, da. Du har ikke lov til å bruke den i ruset tilstand, nei, det er som du har sagt. Nei, nei, nei. Du skal ikke ta den til Naustdal heller, da. Oi! Jeg går jo jævlig fort, da. Når vi, Gud forby, misser hjem for den femtelappen. Ja, det er ikke. Det tømmer lys på deg, ikke det? Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Men ja, om jeg kjente brukere, jeg tror, altså fordi i dag da, hvis vi skal øve 11 på spar eller noe i lunsjen, eller en eller annen kjappe, så må du kjøse. Så setter jo alle seg i bilen da, fordi det blir for drøyt å gå over den brua. Ja. Men hvis det hadde stått noen sånn elsparkesykler utenfor, så kan vi bare sjusa bort. Jeg ser før med litt sånn megling, liksom. Det rekker sånn kolde. Nei, det er dobbelt. Ja, det er dobbelt. Dere er så jævlig, faen. Bare hør på historien. Kolonne med disse her... Ja, ja, ja. Folka. Ja. Med dresskledde. Megler dritten.
dressen bare flagrer. Ja. Ja, det er et syn, jeg men, skulle sett. Men risikoen er jo at dere kommer bort dit, og så var det noen andre som skulle ha sånn sparksykkel som vekke. Ja, men de bare setter ut flere, vet du. Dere parkerer utenfor Spar, der dere er, hver dag. Og så, når dere kommer ut igjen, så er det som du sier da. For da kan du bare gå inn på appen og så, her står det 4 stykker, og bare... Mm. Men da må taperen gå da, den som ikke klarte å få tak igjen. Nei, så dette blir spennende. Men hva mener du, Mats? Kan han sitte på styret? Nei, jeg ser jo før meg at folk kommer til å bruke det fra handelshuset bort på torget, liksom. Kjenner folk til å gjøre det? Ja, men det er det jeg ser før meg. Øve, stå i lyskryss, og så øve der, og så sette plassing. Ja, ja, det er liksom nytten. Ja, det ser ikke for meg. Jeg kan se for meg at det blir en del råning, på en måte. Sånn uten mål og mening. Ja, for det er liksom... Nå vet jeg ikke, jeg har ikke lest meg opp så mye på det her, men er det sånn at du kan... Det er det beste utgangspunktet for å kommentere. Ja, det er jo det. Da kommer det beste kommentarene. Helt klart. Men er det sånn at du kan ta en oppslått tilbake, liksom? Ja, det er deres brukt eksempel. Men jeg ser for meg, det er litt praktisk. Hvis du er i sentrum, må du skal enten opp på Havstadflata, eller opp til Kronborg, og så slipper du bil, alt mulig. De distansene tror jeg er veldig praktiske. Eller til førdehuset. Kan. Men det, fordi det er mange som skriver at folk kjente å slutte å gå. Og jeg tenker at hvis du skal gidde å ta en sånn, så må det på en måte, det koster jo. Du står ikke i lyskryss og venter på grønt mann og så. Nei, men ok, jeg er med på den. Hvis jeg sier jeg var på torget, og ikke hadde bil i førde, og skulle på førdehuset, så kunne jeg. Da kunne jeg tatt en sånn. Ja, så vi har omvendt deg nå da. Ja, da er det greit. Da blir det elsparkesykkelbyen Fødre. Men samtidig så forstår jeg jo kaoset i Bergen og Oslo. Men i Oslo så var det ubegrenset før, når de satte ned til et begrenset tall. 8000 stykker. Så jeg tror ting kommer ordne seg. Ja, det blir spennende. Jeg rekner med at dette her er noe vi tar opp igjen. Når det... Få en konklusjon på det her. Det første ulykke. Kanskje vi må ha en sånn review. Og så er det veldig kult å punktere alle skadene som har kommet, og det er å skåte til vers, men før har det vært null. Så... Ja. Statssikken har gått rett i taket. Så for en skade så er det mange dobling omtrent. Ja. Men jeg møtte en sånn på vei hjem her i kvelden, men da var det mørkt. Ute. Den hadde lykt helt nede. Yeah. Jeg skjønte hva det var, for jeg kom imot. så du kjørte bare på det? For du står der. Nei, jo, men jeg kjørte jo bil da. Altså, den var på gangfeltet liksom, mot gående. Ja. Så du trodde noen som hadde lys på skolen? Han skrudde av lyset da. Fordi det blendet jo. Så han var jo hyggelig, han fyren. Så du må blende ned, kanskje? Ja, det var jo jævlig sterkt ut av lyset. Er det fjernlys? Og... Nei, det var av eller på. Men så jeg at det var en fyr på en elspark, så jeg var liksom, Kjører sikkert i 200. Det er ingen som snakker om at når det er kjem, så må jeg huske å blende ned. Nei, men det var vel sikkert bare hyggelig. Ja, det skal på kurs, kanskje? Kurs, ja. På kurs. Ja da. Nei, sånn er det i Førdeby. Det blir stort etter hvert. Ja. Først var det selvkjørende buss, og nå er det elsparksykkel. Hva er det neste? Hva blir det neste? Drone. Taxidrone. Ja, men nei, nå er du... Pizza-levering på Peppes med drone. Men drone-levering, det blir en ting, tipper jeg. Ja. Jeg har Peppes snakket om det. Vet du faen, jeg? Ja, men det er ikke du talsmann? Ja, men det er jo ikke far-fetched. Hele umotiden. Det er ikke far-fetched, det du snakket om nå. Nei, men det driver vel med det i storbyer eller tester. Ja, det gjør det nok. Jeg tenker det er veldig praktisk for deg som bor i 17. etasje i New York. New York. Grinlekk. Så kjenner jeg banker på glaset, så åpner glaset, og så tar du imot. Ja. Så mister du heil for banen. Coupé. Jeg kjenner en arm frem. Coupé? Eller? Kan du signere? American Express? Signere, ja. Sånn der så er jeg så på posten. Sånn der drittskjerm. Jeg fikk lov å signere i går. Ja, gratulerer. Ja, men det har jo ikke vært lov i korona. Jeg har ikke det. Hva har du signert? Hente pakke. Du var det som hente pakke, ja. Ja, jeg opplevde at budet signerte for meg en gang. Det er sant. Ja, for jeg har alltid vært sånn, jeg skal ikke signere. Nei, det går bra. Jeg har også signert det på tirsdag. Hva har du signert da? Auk. Auk? Ja, auk, ja. Jeg tror vi har nevnt det så vidt i denne podden. Er det ikke det planteboksen? Marihuana. Ja. Min gusta marihuana.
Ja, Auken har kommet, så ble jeg bestilt for hvor lenge siden? I January. Forklar det veldig kort til lytterne. Hva er det for noe? Det er 9 måneder, va? Jeg 9 måneder? Åh. Oh. Det er storken som kom nå, da. Det er for nok det er en slags vekes. Drone, det. Det er for nok som skal vekes. Jeg bare fortsetter. Det står galt, men jeg, Bjørn Ole. Igjen, Thomas, kan du forklare kort hva det er til lytterne? Det er et slags mini-drivhus, da står han på kjøkkenbenken, med du kan plante urte, salater og chili og tomat. Og så er det, men det som er morsomt, er du fyller på vatten annen hver veke, fordi den doserer når planten har behov, og så gir han næring når planten har behov, og så skrur opp og ned lyset når planten har behov, for han leser næringsinnholdet i jorda. Jeg har sett bilder av det, og det ser ut som noe sånn som er på et romskip for å dyrke. Ja, det er sant. Så det ser ut som noe jeg prøver å dyrke ting i rommet. Ja, jeg hadde kanskje kjøpt det til mitt kjøkken, kun fordi det så jævla kult. Det ser futuristisk. Det ser skikkelig futuristisk. Ja, det er også litt sånn domedagsprepp. Det ser ut som en, du har din egen lab da, på kjøkkenet. Mm. Så det er for litt... Prøver å dyrke litt forskjellige planter og urter. Så det er litt interessant. Vi er innom en del ulike interessefelt her. Men la oss si da, om 10 år, så er marihuana lov å kjøpe seg det. 10 år. 10 år. 15 år, så er det lov å få private bønder. Og dyrke litt av greiene da. Vi kan jo spekulere. Hva tenker du, Thomas? Kommer du da, hvis det er lønnsomt, kommer du da til å starte en business der du selger? Business. Først er du odel på en gård? Jo, nesten. Hvis vi nå bare går inn i venstre. Ja. Og vi går for Stortinget. Ja, ja. For jeg har jo på en måte en slags odel, men jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med den. Kanskje dette er... Altså, da blir jo hårst og hars og puffer i realitet. Det blir endelig en realitet. Så det er litt sånn, potet det ene året, og så er det hasj neste år. Hva faen? Det er jo genialt. Fy faen, det er gründermiljøet sitt. Ja, men det er viktig å være frem på. Ja. Du, det er ikke vits å vente til alle andre kommer dette greiene. Positivt. Ja. Dette er spekulering i et marked, Matt, som kan komme. Ja, og du er jo sånn aksjespekulant, så du burde ha investert for lenge siden. Ja, hvem har sagt at det ikke er det? Vi må tilrettelegge jorda for marihuanadyrking i dag. Veldig tidlig ute, rett og slett. Ja, jeg skal si fra, jeg skal diskutere dette med bror min, for han er bonde. Han er sånn ekte. Han er en ekte bonde. Ja. Størst i Naustdal, kanskje? Ikke sånn som jeg. Ikke marihuana-bonde. Størst i Naustdal. Ja. Ikke størst i marihuana-bonden. Marihuana? Marihuana. Cannabis. Se for det der slettene. Kjør forbi Horstadflata. Ja. Alle nede... Jeg tror det blir sånne tunneller da, med sånn kunstig lys oppe. Ja... Men ikke blått lys, for eller jo, det er jo sånn, da setter du sprøyt. Alle slavene ut på marka. Ja, tre folk. Hallo, det er roboter da, Mats. Ja, det var forsøk på dårlig humor. Vær rasist. Ja. Apropos det, jeg var i Bergen i helgen. Apropos rasisme. Ja, litt sånn ufrivillig, litt uheldig. Ja. Fordi vi tok taxi hjem ene natta. Og så, da vi var kommet frem, så sa hun ene bilen i det hun gikk ut. Ha det på badet! Jeg ble så paff på badet. Men så fulgte jeg opp selv da. Jeg bare, det kan bli sjokolade! Er det rasistisk? Nei, utgangspunktet ikke, men jeg kjente på sånn anger i det jeg lagt i en døra. Jeg bare slang i en døra rett etter det, og så bare, nei, det var ikke... Er det lov å spørre? Det er jævlig bra, det er det beste jeg har hørt. Er det lov å spørre? Om det er lov å spørre? Du er tekstsjåføren. Ja. Hvordan så den ut? Nei, han var jo... Så mange tekstsjåfører. Helt. Mørkhuda. Ja. 50 pluss. Jeg registrerte ikke det alder så veldig. Men når du slang på gammel, så passet det. Ja, men det var liksom... Ja. Du, ja. Dette var en god historie, Bjørn Ole. Veldig bra. Det er relevant. Det er bra vi får nøste opp litt her nå. Det var aktuelt. Ja, det er bra vi får nøste opp litt her nå og får ut blant folk før vi skal gå inn i politikken. For hvis noe sånt kommer frem da, kommer det tekstet ikke før å si at
Ja, det vel ikke det verste jeg har hørt. Nei, men det var altså det var ikke med vilje. Du får ikke slengt sånne kommentarer etter deg, støtt og stadig, Mats. Ha det på badet, ga du så bra det. Ja. Nei. Det er andre som er risikogrupper der. Ja, det er nok rett. I had a dream. Ok, fortell meg. Nei, det er faktisk en skonse. Jeg tror forrige veke så våkna jeg fra en drøm og var bare helt sånn, hva i helsike er det som foregår? Og da, altså vanligvis så pleier man å glemme hva man har drømt ganske fort. Det kan gå sånn 10 minutter, så er jeg liksom vekke. Men av en eller annen grunn så fant jeg ut å notere ned stikkord fra drømmen. Spennende. Har du notatene? Jeg har notatene. Men jeg har frisket litt opp. Det var i alle fall sånn at, for Mats er med der. Men ikke du, Thomas, dessverre. Jeg betyr jo litt i livet til Bjørn Ove. Alle drømmer betyr jo noe, ja. Og det bekymrer seg. Både på godt og vondt. Ja. Det kommer kanskje en breaking news her, og, hvis drømmen stemmer da. Oi. Ja, jeg hadde i alle fall, av en eller annen grunn, jeg kan ikke forklare, det er jo en drøm, så hadde jeg flyttet til Sogndal for å ta enda en bachelor i akkurat det samme som jeg har bachelor i. Du føler ikke det god nok? Nei, jeg vet ikke. Også Sogndal. Ja, da må jeg repetere litt, Mats, i ny og ny. Men Sogndal er jo studentby, så kanskje derfor. Ja. Budde ikke i Sogndal, budde i, langt ute i skauen i en gammel hytte, nær Kaupanger. Ok. Ja. Budde den hytta før? Nei, men jeg synes jeg har sett hytta på en film. Død snø? Ja, kanskje. Nei. Det, eller, nei, det var litt liksom, sånn vått, sånn sånn skogmiljø. Bare en våt drøm. Ja. Typ sånn der våt norsk skog. Ja, okay. Skog. Nå kan jeg gå over til du var der. Ok, det er jo ikke bra. Nei. Og greia var at du var faktisk Billie Eilish. Du er den egentlige Billie Eilish. Og det får du til gjennom en sånn mikrochip. Sånn der. Vi fant det du har tatt det begge to av. Den chipen, den var begynt å liksom, jeg føler jeg kom midt inn i en film og liksom kom inn i der jeg begynner å tilspisse seg. For chipen, den var begynt å feile. Okay. Den var begynt å... Ja. Den var litt kjør, den chipen. Den kunne Ut og inn. Men jeg har sett sånne filmer med, der jeg har en sånn type robot, så hvis den her begynner å gå tom for strøm, så blir jeg til en robot da. Ja. Sånn som du skriver. Men altså, da feile, ble han liksom seg selv, eller ble han Carole eller noe sånt? Jeg husker ikke det helt. Men greia med at Mats var Billie Eilish, det var helt genialt. Fordi ingen vil jo mistenke at Mats var Billie Eilish. Nei. Det er ingen, som, ingen Billie Eilish-fan som tenker at det er Mats fra Naustdal som er Billie Eilish. Men når du nevner det. Nei, det tror jeg ikke på. Det er sånn... Ja. Ja, nå gjorde Mats en løft av titsa sine. Da. Nei. Ja. Men jeg husker liksom, men altså, hele greia, for det var, jeg tror jeg våkna ganske rett etter dette. For ting begynte liksom. Det var sånn, fy faen, du bare for opp i senga, bare kaldsvetter. Ja, men det var så masse stresselement. Det var det at jeg tok samme bacheloren på nytt. Jeg er jo ferdig med det for lengst. Hva er det jeg holdt på med? Jeg sleit med de samme oppgavene om igjen. Og så bodde jeg i et kollektiv i en hytte utenfor Kaupanger. Mats var besøk, og nå var det kommet frem at han kom til å bli avslørt som Billie Eilish. Nei, men jeg tror det begynte å leke ut det andre i kollektivet. Ja. Og du aner ikke, du kan enda, jeg tok en Snap eller en TikTok. Og, ja. Og så sist, men ikke minst, så var telefonen min avspist i hjørnet, på en måte. Det var liksom, det var et troll eller en bjørn som hadde tygd hjørnet på telefonen. Men det er jo sjukt interessant. Telefonen min funket selv om halve greia var av. Men det er jo et stressmoment i mitt liv, at telefonen min skal bli knust. Ja, det forteller jo litt om livet. Så det var liksom bare, det var en sånn harde skole. Men det er sjukt interessant, det greiene. Og det at du faktisk våkner og skrever det ned, ja. Da er det sinnssykt.
Shinji. Så jeg kan på en måte si det har skjedd på en måte, for det skjedde i en drøm, men det er ikke noe jeg bare finner på. You had a dream. Men jeg har du hørt om, jeg har hørt om sånne folk som har hørt om sånn søvnparalyse? Ja. Det høres sinnssykt ut. Er ikke det at du du er våken, men du klarer ikke å bevege kroppen? Ja. Du er våken, og så drømmer du halvveis, og så greier ikke du å bevege deg. Ja. Og, nei takk. Ja. Men det og så har jeg hørt, eller dette, eller hørt og sett på film, at du kan på en måte bli bedre til å drømme, hvis det, sånn som du da, at du skriver ned drømmene dine, og at du kan... Ah, at du kan begynne å styre. At du kan styre drømmene dine. Fann, du har aldri notert ned det der. At, hvis, ja, men det er en greie, at du etter hvert skal du begynne å... Altså, det du gjør i drømmen, det gjør du... Du vil gjøre det. Ja, du gjør det bevisst, på en måte. Ja. Men vil jeg oppdage at Mats er Billie Eilish? Men så og kan det være... Nei, men da kanskje, i stedet for å bli men, skremt... Men Mats, du har faktisk ikke adressert det enda, da er du... Om jeg er Billie... Fikk du chipen til å funke igjen? Ja, jeg er jo jævlig god på data. Sånn har det vært igjen. Har du drømt noe? jeg føler jeg avbrøt dere nå. Du har ikke bare mistet helt. Jeg datte helt ut av. Nei, men jeg har sett litt sånn ymse, ikke dokumentarer, men jeg har sett det på film og liksom sånne YouTube-videoer liksom. Ja. How to dream a dream. How to dream a dream. Men så er det også noen som sliter noe jævlig med dette søvnparalyse-greiene, så det er liksom greier liksom ikke å våkne ifra det ordentlig, sant? Så det er jo helt jævlig hvis du har det hver natt. Men hvis det er sånn søvnparalyse der du er halvveis våken, og i den halve drømmen da, så er det noen som står over deg og ser. Ja, det er jo sånne mareritt. Det er vel det verste av det verste. Det er vel det verste. Men var ikke det et eller annet i Haunting of Hill House? Var ikke det noen som hadde det? Ja. God serie, stemmer. Det der. Det stemmer, ja. Fikk jeg sånn billig etter håret. Nå fikk jeg sånn flashback for de scenene der. Jeg har ikke sett den serien som på en måte egentlig ikke er så skummel per se, men den er så laget så jævlig bra. Og den, creepy. Den er så jævlig creepy. Det er liksom... Så du den ferdig nok? Jeg har sett episode 1-7 to ganger, tror jeg. Ja. Det er et eller annet i en episode der som freak meg helt. Den scenen når hun detter ned. Spoiler alert. Nei, det er ikke spoiler. Ja, men du... Men for lytter den våre. Nei, men det er jo nok. Det er noen som detter. Den har vært ute lenge. Når hun detter gjennom alle de trinna, eller alle de opplevelsene, og får de flashbacka. Fy faen, da gikk det. Men det er litt sånn som den følelsen når du... Jeg så ikke det komme i hele tatt. Nei, ikke heller. Jeg kjente jeg fikk frys. Eller, da fikk jeg frysninger langt ned over ryggen. Jeg bare, what the fuck? Litt som å drømme og ramle ut forbi noe. Det var sinnssykt. Ja, men det er jo det jeg skulle si, at rett før man sovner, så får man av til den følelsen av dette. Ja. Og det er den, den scenen der, er det bare at det fortsetter, og det fortsetter, det er ikke ofte jeg har hatt en sånn følelse. Men ofte så, eller ofte, av og til så kan drømmene mine avslutte med at du dette, og så våkner du. Ja. Men det er midt på natta. Ja, ja. Men tenk da, hvis du bare halvveis våkner, og så... I paralyse, og du bare fortsetter dette, og fortsetter dette, og fortsetter dette. Nei, og først beveger deg. Så enden på vis her er vel at vi anbefaler Haunting of Hill House. Nei, men altså, det er ikke ofte at en serie eller en film beveger deg så mye emosjonelt. Som norsk våt natur. Ja, men det er... Da er det en bra serie, eller det er en bra film da, når du på en måte... Altså, du blir litt touchet. At du kjenner på ekte følelser da. Men det er jo litt det samme. Definisjonen på en bra film. Når du ser sånn sitcom-serier, der du liksom blir flau på karakteren sin vegne. Men sitcom, jeg klarer ikke å engasjere meg. Nei, men jeg er enig i det, fordi at det er når du blir flau av en filmscene eller av en karakter, da har jeg gjort noe rett da. Ja, fordi at når en ser etter det, altså, du skal jo ikke føle det, det er den som skal føle liksom. Ja. Men når du blir flau på den vegne, så nei, faen, stopp! Dette er litt sånn side om side for meg. Side om side, eller neste sommer, eller... Jeg greier jo ikke, jeg tar meg selv i det, og jeg vet ikke om dere har sikkert lagt merke til det. Men jeg greier ikke å unngå å kommentere hvis vi ser side om side, eller hva heter den andre serien? Helt perfekt. Ja. Altså, når det skjer noe, så er det sånn, nei, faen, gjerne ikke ditt. Det er typisk. Ja, men det er sånn, fordi at det er så teit. At jeg kjenner den følelsen av skam.
Ja, men då är det en god karaktär, ja, eller en skådespelare. Han är god på manus och sånn som han Per Ivar för exempel. Ja. Men han är ju det börjar nästan bli parodisk. Det är våldsamt kopplat man ska vara. Jo jo, självklart är det, men det är så ja, men det är så dumt, men det är liksom så legitimt samtidigt. Kanske. Det kanske. Ja. Visst du är dum nog. Eller, men det är lurt på, är han sån hela året eller är det kun på sommaren? Ja, ja det tror jag hela. Ja, på vintern, kan jag på vintern. Ja, hur bor du då? Kanske vi skulle laga en. Det borde laga en julspecial serie om det. Ja, en julspecial nästa sommar. Eller till jul. Nästa jul. Ja. Nej. Ja, men gott att vi fick dröfta det här. Ja, ja, ja då. Men nå er vi godt i gang med oktober her. Og snart. Godt observert. Men det på lag, så vi snart er på november nå. Ja. Og da begynner jul. Tida flyr vekk, eller? Ja. Da begynner julerøsje, Mats. Ja. For jeg var ned med Mats. Han, altså, nå har han kommet ut ifra dvale. Ja, det er faktisk sant. Og kulturpengene sitter løst. Så han har overboket seg selv i november. Han har ikke tatt hensyn til jeg vet han skal på Kristian Wahl og sånt, er det mer? Oi faen, men den nevnte ikke han i sted, så da blir det en tillegg. Nei, nå snakket vi forrige. Men den var ut av det. Vi har jo snakket mye om det her. Jeg skjønner ikke, skal du snakke mer om det? Jeg betaler kort. Hva mer er du skal på, Mats? Nei, jeg skal ikke spørre så mye mer. Men... Han hadde to konserter, og det var kvart i vek. Altså. Han skjønte ikke hvor han skulle få tid til dette her. Nei, men det er litt... Han må ta fri fra jobben. Jeg har jo bestilt først og fremst en konsert i Stavanger den 12. Ja. november ja. Og så nå når landet åpner igjen ja. Da er jo folk, eller da er det mange bandartister som plutselig har bare hevet ut billetter, for at ja, ja, wow, at... endelig Norge åpner, da kan vi jo bare kjøre på ja. Og da får ikke vi noe jævla forvarsel. Nei. Så nå er en av mine absolutt favorittartister la ut en konsert Daniel Nordgren, er det det? På Sentrum Scene 17. november. Åja oh, ja, Daniel Nordgren. Ja, den er noen, jeg spoiler det med en gang. Og da er det litt sånn, ok, men faen, jeg har jo allerede, jeg skal jo høre musikken til Howard Shore med et symfonisk orkester i Stavanger. Ja, det er, ja. Guldfisk. Og det er litt sånn, like entusiasme, Bjørn Ole. Og jeg synes jo det er dritfett. Men så er det samtidig, nå er jeg har ventet ganske lenge på at Daniel Nordgren skal spille i Norge. Ja. Så nå blir det en tredje i november, eller? Nei, altså, jeg skal jo først... Det er kun den konserten han har i Norge. Ja. Så da blir det jo 12. november og 17. november, og så blir det Kristian Wahl. Men det er jo ikke før 12. desember, så det har jo ingenting med det her. Han skal til Stavanger, ei helg. Men det var sånn, det var litt sånn... Det var logistikken da, for det er konsert på fredag, og så er det Daniel Nordgren på en onsdag. Og så er det sånn... ja, på en onsdag, ja. Det er logistikk. Jeg skal først kjøre til Stavanger, tur er tur, og så skal jeg ta fly til Oslo. Men det fine med det er jo at da er det helg når du kommer her. Jo, men det er sånn... Men det er så velt av Lasse at jeg foreslo at vi skulle spille en julespesial i midt i middag. Så kommer han da, at vi skal spille en julespesial i kommentatorkoret. Og da sa du, men nei, fy faen. Og da dabler jeg ikke. Så vi får bare ta repriser. Du hadde jo så kjekt i fjor. Jeg beklager ikke, jeg lytter, men det blir ikke noe av en spesial. Nei, så det var ikke noe spesielt. Det var bare at den logistikken må gå opp. Og det er litt sånn, du vil jo ha med deg begge, ja, på en måte. Du skulle gjerne sett at samfunnet bare stenker litt til. Ja, nei, det vil jeg ikke. Men ja, det er litt styr da. Ja, svenskan da, Daniel. Ja. Det tror jeg. Hallå, Daniel. Er det mulighet for at flytta den konserten? Fortfarande. Fortfarande den konserten oppe. Ja. Du skjønner, jeg har litt et sånn tight schedule den uken. Jo, men faktisk, jeg hadde tenkt til å reise til Göteborg. Ja vel, ja, det er en by i Sverige. Jeg må tenke meg om. Jeg vet ikke. Ja, men Matte, om Göteborg, Stockholm. Stockholm er jævlig langt vekk. Apropos det. vi på media så skulle vi på klassetur til Göteborg. Og da sa hun ene klassen i bussen eller bilen på vei til flyplassen. Ja. Göteborg, er det Sverige eller Danmark? Og du bare...
Jeg bare kom på det nå, når du sier. Det er det jeg forbinder med Göteborg. Ja. Nei, det, for det er det egentlig skulle si, at jeg hadde tenkt... Nå har jeg det ut som at disse lytterne skulle opp litt tempo på podcasten. Ja, men vi har dårlig tid, ser jeg på klokka. Nei, fordi jeg skulle egentlig... Ta det litt sånn. Jeg skulle egentlig til Sverige på en av konsertene hans. Ja, Daniel. Daniel. Men jeg, det var allerede utselt når jeg fant arrangementet på nettet da. Ja. Så det var litt skuff. Men ellers hadde jeg jo bare... Men da slapper du den logistikken. Jo, men da hadde jeg på en måte tid i hermeteng da. Altså, da hadde vi bare rest og boket hotell. Og... For Göteborg, jeg er jævlig usikker på geografien, men det er Göteborg som er nærmest grensa. For faen er det. Og det er ikke så langt, det er 3 timer fra Oslo. Ja, ja, spot on der. Ja, sånn at da, det er liksom overkommelig, det er jo no stress. No stress. Men du, Mads, du så fikk som ikke fly, du kunne bare sjekke... Kun bare... Du burde ha kontroll på... du har flyttet hele pandemien. Ja, sånn. Til og med jeg har flyttet i Stockholm på en flysimulator. Nei, det har vi ikke. Jo! Var det det flyst du gjorde? Ja. Ok. Men greit, jeg flyr ikke så mye i Sverige, men da skal jeg begynne med det. Jeg skulle fly til Danmark, og så fant du... Det tok jævlig lang tid. Jeg snur til Stockholm. Ok. Yes. Nei, men det var lite interessant flyttet, men det, ja, det er litt av mitt vanskelige liv. Mm. Og logistikken. Det innebærer det. Men kan lytteren forvente en alle spesial? Det var egentlig spørsmålet mitt. Ja, det må jeg bare belages på. Okay. Og du må belage den på at det blir... ja, men ikke den. Det blir mer... 13. november. Tenk det, Mats. Når vi har spilt inn den, da er det juleferie. Det er ikke lenge til jul, da. Da har ting av seg selv. Det er ikke så lenge til vi skal høre på Michael Bublé. Altså, det er jo bare en halv måned igjen, så er det praktisk talt jul. Vi må jo snart, sånn som i november da, så er det jo Odd Nordstoga sitt novemberalbum, som går for fulle mugga. Fulle mugga? Fulle mugga? Litt ordspill. Nei, det var dårlig. Ikke heng deg opp i... Brystene. Detaljer. Melkesprenger. Ja, men det blir jo det. Det er jo standardprosedyret. Det er Odd Nordstogas i novemberplate i november, og så blir det Michael Bublé i desember. Og selvfølgelig Vaselina Bilopeggers. Ja da. Og heim til hjem jul. Heim til jul. Med Maria med. Neste episode skal vi sikkert snakke litt om at julebrusen kommer tidligere og tidligere. Ja, vi skal sikkert innom det, og vi skal sikkert innom at julenissen kommer, og julesnope. Men er ikke julebrusen litt sent ute nå? Burde ikke den ha kommet til den slutten av september, egentlig? Nei, er det det? Det kan endre. Jeg har fått så mye tyren at nå er det liksom begynner å bli på stell. Ja. Den pleier å være i noe... Jeg husker det alltid rundt bursdagen til broren min, den er i oktober. Ja. Men Gud, du vet hvor tid denne episoden kommer ut. Men etter at... Jeg tror det er dårligere dato på de nye plastflaskene. Det er miljøvennlige, så derfor så må jeg vente lenger. Det er jo positivt da. Hva da? For alle haterene som ikke vil at jula skal komme stilig. Ja, men tenk om det. Tenk om bransjen har gått i lag i år med sosialt eksperiment, at det kommer faen meg 20. desember. Jeg skulle til å si 1. desember, men 20. var jo veldig, veldig sent. Vi skal jo pynte 1. desember, Thomas, ærlig talt. Yes. Har du fått bestilt det du skal fra eBay? Eller? Nei, nå belager jeg meg på at Thomas skal ha julehuset i år, så... Julehuset, ja. Ja, for julehuset. Jeg skal jo bygge hus i pepperkakehus. Ja. Ja, ja, ja. Nei, jeg kjenner... Det er litt sånn når vi nærmer oss november og desember, så gleder vi oss jo litt til litt sånn julestemning. Ja, og så kommer vi ut midt i januar. Men i januar, da er jeg dritlei. Da piker Mats på... Da er jeg lei. Jeg greier meg frem til desember og nyttår, men midten av januar og februar, da er det begynnet å bli drøyt. Ja, men da bør jula være ute. Jula, ja, men det er vinterdepresjonen. Humøret til Mats. Oh, ja. Det er bekmørkt. Det er bekmørkt. Ja, men han skal sikkert på tur, så det går fint. Nei, men vi har mye å se frem til, så jeg lurer på om vi skal bare... Vi jæser oss ut. Vi skal på kino, vi. Vi må egentlig stikke snart. Da må vi kjøre i gang outroen. Vi skal rekke dette. Vi må se band in action. Jeg glemmer litt, jeg. Kan dere lytte der og skru opp tempoet, så vi kan også gå det her? Ja. Nei, men jeg glemmer selv om vi skal i lillesalen. Ja da. Få høre en rapport neste vek. Ja, vi får se om vi klarer å kjenne igjen Fantorangen. Jeg er litt spent for dette. Vi har vært på Storsalen nå. Vi var så nøyde med det nye opplegget der. Ja, vi har vært på Storsalen nå.
Ja, vi var på kino uten deg en gang. Men tingen er, når du kommer inn i lille salen, så kvepper du. Du får sånn, fuck, har jeg gått inn i neste auge? Det er jo like stort som det gjensynet her inne. Kommer inn i feil leilighet. Ja. Men tenker jeg feil, eller stolene er bedre i lille salen? Jeg tror jeg er litt bedre i lille salen. Det er kanskje, det er faktisk. Til gjengjeld så sitter du med hauget rett opp. Det er et poeng. Det er stolene er bare heller. Ja. Tror du har fått skammel der, kanskje? Skammel? Nei. Men hvis vi skal bli litt nerdet her, for i storsalen så har jeg oppgradert lærrett på prosjektor. Mm. Og jeg synes ellers at jeg gjorde det samme i lille salen. Så da har du noe å se frem til. Ja, tror du det? Ja. Ja, se frem til, eller håpe på. Da kan det hende, det blir en positiv opplevelse. En dobbelt skuffelse. Mats, ja. Kanskje du spør han som står i døra litt sånn nerd? Ja, litt sånn nerd. Ja, men jeg sa jo det sist. Vi møtte jo han der kino... Han sa alltid, tek mot billetter. Driftskino-maskinisten, jeg vet ikke hva vi skal ha. Drømmyrke. Vi sa jo det, jeg sa jo det. Ja, det blir svært. Nå skal vi se en ny kanona. Ja, endelig noen som anerkjenner. Alle disse her Careface-folkene der bare gikk jo rett inn og, for de hadde vel annonsert at nå var det nytt utstyr i storsalen. Folk i Førde bryr seg fint litt. Ja, folk er en kjærplokket. Slå en prat med han i døra. Ja, og gi skritt. Ja, neste gang du skal på kino i Førde, så slår han prat med han i døra. Så jeg gleder meg til å se ut og lære dette her. Vent da, det blir spas, altså. Jeg har ikke sett den nye. Nei, litt. Ja, sånn er det. Nei, men dere får sikkert en rapport neste veke. Ja. Ha det. Ha det. Ha det. Spray.